Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en ny episode av Ludvig spiller Feed the Beast. Dere ser sikkert at jeg har gjort litt endringer, det er ikke så mye. Her er det kun adgang for personalet, for jeg lager jo tross alt en fornøyelsespark. Westernbyen er jo her, men inn her tenkte jeg å ha egentlig litt sånn diskret liten hule. Oi, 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 her ser vi hva som foregår, og innå her skal jeg ha en slags base, hemmelig base. Og det trenger vi jo. Så ja, i dag skal vi rett og slett jobbe med den basen. Det er det jeg tenkte ut. For vi må ha et sted som vi kan ha strømmen. Ja, ha strømmen rett og slett. Det var casen. Men det som jeg tenkte at vi skal gjøre nå er å lage en slik en chisel. Fordi de har veldig mange kule blokk som dere ser. Det er utrolig mange fancy blocks i den chisel-greiene. Så det er egentlig bare et stick og en diamond, ja. Så jeg vil ha den som er i diamant, for den varer sinnssykt mye lenger enn den andre. Nå har jeg det, liksom. Så det den gjør, dere som ikke har selskap til det, er at du kan ha den i hånda, så høyreklikker du. Putter du for eksempel cobblestone opp her, så kan du lage cobblestone om til disse blokkene som du ser her, da. Jeg tenkte ut å ha den blokken der på gulvet. Jeg har vært litt smart og tenkt litt ut på det her. Så det er gulvet mitt. Jeg har ikke sånn super mye cobblestone sånn egentlig. Sånn egentlig. Men jeg skal også lage en annen blokk nå, som heter Factory Block. Skal vi se om vi finner den. Det er den. Det er vanlig stone og iron. Så jeg begynte vel å svelte i hvert fall stein her. Iron har jeg vel. Var det ikke sånn her den var? Det finner ut. Ja. Yeah. Nå brukte jeg begge alt iron vårt på det. Det var kanskje litt dårlig. Eller veldig dårlig. Men da har vi i hvert fall super mye. Sånn der til fremtiden. Jeg skal ikke bruke den vanlige, jeg skal bruke denne. For den synes jeg er utrolig fin. And you see why in a second. Har jeg egentlig noe mer cobble? Jeg hadde egentlig vært nice å fått et par stacks med sånn. Skal vi se. Jeg skal vise dere. For jeg tenkte at de her, som vegger i den nemlige basen min. Ja. Så nå har jeg i hvert fall planlagt litt sånn blokker som jeg skal ha, da. Det som er greia er at jeg må utvide litt her også. Jeg får også mer cobble av å grave her, som også er ganske nice. Sånn så jeg kan bare liksom gjøre om det underveis også. Det er jo egentlig ikke noe problem det. Det er bare sånn, oi, nå trenger jeg mer cobble, eller mer av den blokken der. Så fungerer det også. Men basen starter her, tenker jeg. Så jeg tenker aller først kanskje vi burde ha en slags døråpningsting. Skal vi se, vi må gjøre sånn. Hvis vi lager hvordan inngangen skal bli, jeg er litt usikker på selv. Men vi kan vel for eksempel bruke marble blocks til det da. Siden vi har det i inventoryen. Jeg vet ikke engang hvorfor jeg har det. Ja, la oss si at det her er inngangen da, så starter vi her. Dere ser at den blokken her er dritfin, det tror jeg dere også synes. Det er bare noe jeg tror, jeg er ikke sikker på det. Men jeg synes i hvert fall at den blokken som jeg står på her er dritfin. Den der altså. Så den skal bli brukt som gulv innover her. Men greia er at jeg skal ikke bare ha den på gulvet. Jeg har også laget disse factory blocks her sånn, og de skal jeg på siden på en sånn måte som det her da. Så jeg synes det konseptet her ser utrolig fint ut. Eller det gulvet her da. Ser utrolig fint ut. Jeg tenkte også ha det slik i taket. Jeg har testet litt i en creative verden. På hva jeg ville ha. Og så kom jeg frem til. Oi, det er det der som ser finest ut av de eksemplene som jeg tok. Og da ble det til at ja, vi kjører på med det. Rett og slett. Det er veldig mye crappy inventory her, ass. Må jeg si. Jeg har også lyst til å prøve å lage mye annet i fremtiden, sånn
Chainsaw. Den her har jeg dritt lyst til å lage. Og den er egentlig ikke sånn supervanskelig å lage, vil jeg si. Det er jo selvfølgelig, du trenger litt sånn kobberkabler og litt sånn rare ting, men ellers, det er ikke vanskelig å lage akkurat, det er det ikke. Den har vi for så vidt i mining baggen, har vi ikke det? Den blokken der, det tror jeg faktisk. Jeg skal ikke mine sånn alt for langt inn her før jeg utvider et, til et større rom, altså det skal jeg ikke. Det gidder jeg rett og slett ikke å bruke tid på akkurat nå. Vi kan bruke tid på det i fremtiden, nei da. ja. Dere får si fra hva dere synes om det designet her. Jeg synes i hvert fall at det ser dritfint ut. Det, altså det som jeg driver på med her nå. Jeg har frem til hit, skal vi se. Var det den? Ja. Så skal jeg altså fylle opp med det i taket her. Som jeg skal gjøre her. Jeg vil ha det sånn her i taket som jeg har på gulvet også. Jeg synes det er så utrolig fint. Så vi kjører på med det. Den vanlige steinen her er ikke like fin som den som vi har også, det må jeg si. Vi har faktisk gjort en cobblestone til en finere blokk. Det er den der. Så det er ganske lett å skaffe disse blokkene her også. Dere så jo hvordan jeg crafta dem. Den factory blokken er kanskje litt grann vanskeligere å få tak i, vil jeg si. Men, nå kommer det kule. Dette er noe som heter Carpenter's Wedge, heter den her. Og de kan man for eksempel plassere her da. Jeg tenkte å ha sånn 1, 2, 3, og så kommer den. Så fortsetter jeg sånn 1, 2, 3, og så kommer den her igjen. Og her, på en måte. Og så kan du fylle den med nesten hvilket som helst blokk også. Så det ser litt sånn fancy ut når du har sånn bortover hele. Du kan selvfølgelig ha sånn i taket her også da. Så jeg for eksempel ville gjort sand og sand, kanskje? Jeg vet ikke, det er bare å eksperimentere med det og finne ut noe som man liker. Jeg likte ikke helt det der, altså. Men kanskje ikke jeg likte dem på bakken heller. 1, 2, 3, og så setter vi den der. Skal vi prøve med de andre her, da? Vi har super mange av de. Det kanskje ser litt bedre ut. Det tror jeg kanskje. Noe sånt nå. Noe sånt nå, ja. Og sånn. Ja. Og så prøver vi å bytte ut veggen bak her også da. Sånn at vi får et ferdig resultat her ved inngangen. Sånn at vi ser hvordan det kommer til å se ut overalt da. I denne, skal vi si, fabrikken min. Så skal jeg begynne med strøm og så videre når jeg blir fornøyd med designet på det greiene her, altså. Ja, noe sånt nå på den. Jeg synes det ser litt kult ut, ja da. Dere kan gjerne disagree med meg, men den chisel-modden, den er faktisk veldig kul, synes jeg. Det er utrolig kjekt da å ha den chiselen og bare gjøre om til en litt kulere blokk når du først får en god del cobble og sånn. Som egentlig ikke ser så fint ut. Det var ikke den jeg skulle ha, men det er de jeg skal ha. Kan hende at jeg bytter ut den her. Jeg er ikke helt sikker på om den her er den rette blokken å bruke, altså. Men det ser greit ut, gjør det ikke det? Jeg synes i hvert fall det, altså. Men så tenkte jeg at når vi kommer ut hit, så skal jeg, hva heter det? Expande ut rommet, rett og slett. Sånn at jeg får et litt større rom. Så jeg kommer til å grave ut kanskje 2-3 bortover. Ja, noe sånt. Sånn fra den så blir det, eller med den så blir det 4 bortover da. Skal vi se. Nå er det 2-3-4. Så jeg skal grave inn hit. Så bare graver vi ut litt sånn bortover her. Og så lager vi forskjellige rom da. Og det første rommet vi skal lage er da et sted hvor jeg kan ha strøm. Og så skal jeg ha et sted hvor jeg kan ha sorteringsmaskinen min. Altså et ME-system som jeg kommer til å bruke da. Eller til å ha store tingene mine.
Det skal vi sette opp et sted, så den trenger en god del sånn serverskap med diskeri og... Ja, det er mye jobb foran oss, det er det, men jeg tror det blir bra, ja, dette her. Det virker i hvert fall ganske greit hittil, så... Yes, stay tuned, holdt jeg på å si. Jeg er bare litt sånn nysgjerrig på hvordan gravel ser ut når man... Holdt jeg på å si, gjør noe om. Det går ikke an å gjøre om det, nei. Ok, da har vi lært det jo. Men gjerne kommenter under hva dere synes om designet på den... hva heter det? Fabrikken min, eller hva jeg skal kalle det. Jeg kaller det fabrikk, ja, det blir vel ikke helt fabrikk akkurat. Jeg skal ikke akkurat produsere ting. Det jeg kommer til å ha her, for det meste er et sorteringssystem og en park og litt strømgreier og ja. Kanskje en nederportal gjemt der og litt sånne ting. Men jeg kommer ikke til å ha noe sånn... Ja, jeg kommer til å ha litt sånn factory-aktig ting da. Eller fabrikk-aktig ting. Det gjør jeg vel, men vi får se hvor mye fabrikk dette her egentlig blir. Vi får se, rett og slett. Ja, vi bare knuser opp her igjen, sånn så vi kan erstatte disse veggene først og sist. Jeg synes det ser utrolig mye penere ut, og bare... Det ser så uferdig ut når vi ikke har det ferdig, rett og slett. Det sier seg vel selv. Så vi gjør rett og slett sånn. Kan jo egentlig gjøre det på veggen her også. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal ha rommet og så videre, men det finner vi bare ut når vi bygger, gjør ikke det? Vi har en god del med kobbel her nå, som vi kan gjøre om. Har vi mye av den, ja, vi har mye av gulvet. Jeg tror vi trenger mer av det. Veggene, egentlig. For å være helt ærlig. Yes, så da går den bort for hit. Går kanskje en stripe langs med her også, da. Sånn som det. Og så kan vi jo... Ja, jeg tror jeg skal kjøre på med et rom innover her nå, ja. Liksom sånn som han går innover her. Sånn. Men det er en start. Da har jeg funnet ut hvor jeg skal ha et... Mitt første rom, holdt jeg på å si. Jeg kaster fra oss dem. Setter opp et lys her, for det begynner å bli litt mørkt. Mye å gjøre her, i denne labben, eller labben. Hvor kom det fra? Labb? Jeg lager jo en fabrikk, ikke en labb. Herregud, Ludvig, da surrer jeg. Men da blir det vel riktig at jeg også lager en inngang innover her. Altså, det skal være fint her også, så jeg prøver å gjøre det så fint som overhovedet mulig bortover her. Det er bare litt sånn Ludvig-tenking, og det er ikke alltid like bra, alt jeg må si. Ludvig-tenking er ikke bra, derfor skal vi ikke ha noe av det. Fordi det er bare teit, og jeg så på en geit. Kommer på iTunes. Her var det sinnssykt mye gravel da. Hva skjer med gravel da? Gravlefest. Det vil vi ikke ha nå. Det er veldig mange blokker til overs her, ass. Nå har jeg ikke plass til mimedory, vet du, så da... Fuck it. Og leave it. Jeg gjør begge deler. Borti hit, sånn. Nå ble det fint her. Kjempefint, sånn. Og så gjør vi sånn. Nei, det var ikke riktig. Hvorfor kom de blokkene brått? Skal de? Sånn. Ja, dere ser at det begynner å bli bra. Det håper jeg dere ser også. Blir bortover sånn, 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 sånn. Og innover der. Blir riktig det, ikke sant? Inn sånn. Sånn, liksom. Og så gjør vi det samme her borte, liksom. Sånn. Her kan vi vel sette opp en ny sånn vegg.
Eller den nye blokken, da, sånn. Og så ser jeg litt mer ferdig ut, rett og slett. Jeg liker ikke noen ting som ser sånn halvferdig ut. Så fikser vi taket før vi fortsetter. Det er også ganske lurt. Så ikke vi... Ja, sitter jeg med følelse at det ser stygt ut her inne. Det vil jeg helst ikke, altså. Men jeg synes det er et bra konsept på design, ja. Det kan hende at vi gjør noen endringer på det i fremtiden. Det skal du ikke se bort ifra, fordi jeg hører på dere også. Hvis dere helst vil at fabrikken min skal se litt annerledes ut, eller har noen ideer til fabrikken, rett og slett, om hva jeg eventuelt kan gjøre her inne, og, eller i forbindelse med den parken som jeg skal lage, da. Dere har noen tips der også. Jeg tar imot tips og så videre der også. Det gjør jeg jo i aller største grad, kan man si. Jeg trenger tips også, for jeg er ikke sånn, jeg er ikke så veldig god på å finne på ting selv, det kan jeg vel si. Jeg liker å få tips, det gjør jeg. Ok, det her er en start for det. De blokkene vil jeg helst ha, men ja, det går bra. Vi trenger ikke de igjen nå. Vi kan egentlig gjøre om litt blokker til sånn der vi. Så har vi heller en hel stack, tror jeg. Yes, så da graver vi oss videre innover. Da blir det en... Her er det mye sand, vet du, det er ikke bra. Men jeg vil heller ha sand enn limestone, så det tar vi vare på. Oi, shit, der så vi oss rett ut da. Ja, da har vi et lite problem. Men jeg vet nøyaktig hvordan man fikser det problemet her. Altså, det er... Vent og se, folkens. Vent og se. Jeg kommer ikke til å stoppe så lett. Tro meg. Jeg har noen fete planer på lager. Kan jeg si dere? Men mer om det senere. Jeg kommer til å vise dere selvfølgelig alt sammen. Så da gjør vi rett og slett bare sand. Og så tetter vi igjen. Her tror jeg med en vegg. For her ute tror jeg ikke de liker at vi bygger. Det vil i hvert fall ikke være så ekstremt hemmelig hvis vi bygger utover her. Det kan jeg vel si. Så... Men jeg har en idé på det, så det, ta det med ro, folkens, jeg har ikke fucked opp alt sammen. Jeg kommer nok til å fikse dette her også, sånn som jeg fikser alt annet sånn mindre bra, men jeg fikser det i hvert fall. Jeg kommer nok til å bare, nei, jeg vet ikke om jeg skal fortelle hva jeg skal gjøre, jeg kan godt gjøre det, men er det ikke bedre å bare vente til neste episode, og så kan dere se hva jeg har funnet som en løsning? Jeg tror vi gjør det, ja. Da blir det liksom litt mer spenning. Da kan dere sitte og vente på neste episode, så ser dere hva jeg har gjort for å løse det. Tror jeg. Ja. Men jeg tror jeg avslutter episoden her. Tusen takk for at du har fulgt med på denne episoden. Husk å trykke like og abonner, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!